Sist så lå de på bordet, og hvis du kikker litt nøyere på bordet... Ja, men det gjør ikke det, sier jeg, jo. Hva sa jeg for noe? Sånn. Du skal høre på en gammel mann. Greit det. Har du ikke barbert det? Du kan ikke kjøre på tur ut i verden utenfor... Barbert det? Heil Hitler! Heil Hitler! Det er en Albert Schweitzer! Jeg vet ikke hvordan det er å barbere seg. Jeg var med fødefond til at vi har det hver dag. Så tar vi litt grann av seks vann. Thank you.
Prisfyllinga? Ja, det blir 6000 igjen. Ja, det er greit. 6000? Ja, hører du det dårlig? Altså, sist gang jeg fylte bensin, så kostet det 20 kroner. Ja, prisen er stygg jo alltid opp. Nå må du penger inn. Rett. Her har du det. Takk skal du ha. Nier. Ja, det er klart det er fint. Folk går på den der hver gang. For jeg kommer ikke bare vi får smal vei her. Nei, det er det til å rykke. Jeg rykker meg ikke. Og ta til venstre? Nei, det går ikke der, for de har vann her, og du, som folk vet, så kan ikke biler svømme. Du, nå flytter du den, og rygger du tilbake. Nå drar du den drittbilen, og så bakover. Ja, du er klar over at det er en sørgepil. Sørgepil, hva? I all verdens er sørgepil for noe? Jeg er en blomst, og den er veldig giftig, og når du ikke kommer til, så døver du som en flue. Nei, det er en flue. Nei. Nå flytter du den bilen. Hvem er det som drar meg jakka her, da? Hva er det? Vent til det ser litt, jeg må sitte slag. Nei, nei. Slå ikke noe ting her, kom gå ut på trynet ut i havet her, eller så smøtter du det. Å, fytti! Oi! Hvor er bilen? Ja. I alle verdens, hvor er bilen? I alle verdens, bilen er forsvunnet. Det skjønner ingenting. Var det min bil som var der? Ja, en rød, fin Toyota. Ja, det var faktisk at vi måtte ta den vekk. Det stod på klipet. Du kan ikke stå der og blokkere trafikken.
Jeg var ikke parkert. Var han der fordømte Fleksnesen her som ikke ville flytte bilen sin? Jeg gjør bare jobben min. Hopp. Men alt er jo din feil. Hva? Det var jo du som måtte absolutt hive meg ut i denne elva der. Jeg hev deg ikke. Vi bare sklei ut i begge to, naturlig. Det var da ikke min feil. Jo, det var din feil. Nei, det var det ikke. Kom hit med det der. Du rev jo med sjokka seg falt ut på sjøen. Hallo, du dro meg i jakka, og hvor er hattene våre da? Hattene, hvor er hattene? Hva i verden er det som foregår her? Hvem er det som er liksom hatten her? Det er han. Det er han sin. Ja. Og det er min. Ja. Takk. Ja, ja. Vær så god. Han vil ikke rygge, men vil han seg vekk. Ja, jeg er Fleksnes uansett. Og du er konstabel over Jensen. Yes. Nei, nå får jeg jammen meg Fleksnes kjører med hoff. Yes. Ja, men jeg vil ikke ha den bløtkaka inne i bilen min. Bløtkaka? Du snakker om bløtkake. Ja, så nå er det jo. Her skal jeg få. Der opp! Åh, det er flott det der. Nå kan han begynne. Ja, hvor mye ble pris?